Det er jo sånn at vi har en hverdag som ikke er til å kjenne igjen. Det er mange som kjenner både på frykt og på uro i disse dager. Det er noen som kjenner på angst. Det er mange som er bekymret for jobben og økonomien. Og til alle de så vil jeg gjerne si at dere skal vite at vi gjør det som står i vår makt for å hjelpe. Og vi vurderer derfor hele tiden behovet for nye tiltak og hvor de må settes inn. Og dette kommer da statsrådene til å komme tilbake inn til. Så jeg har lyst til å understreke at selv om disse dagene oppleves som uvirkelige, uoversiktlige, så ser vi også mye både solidaritet og samhold. Det er veldig mange som bidrar til å få landet til å gå på en god måte nå. Og det er helt nødvendig for å komme oss gjennom denne perioden. Så har vi de siste døgnene fått bekreftet at også politikere i regjeringen har blitt smittet. Arbeids- og sosialminister Torbjørn Røe Isaksen har i dag fått påvist smitte. Han er i god form, men er isolert i tråd med retningslinjene. Det samme gjelder for to statssekretærer. Folkehelseinstituttet har laget regler for hva vi alle skal gjøre i en sånn situasjon. Vi har derfor gått nøye gjennom hvem som har hatt en sånn kontakt med de som er smittet. Barne- og familieminister Kjell Ingolf Ropstad er etter denne gjennomgangen i karantene, selv om han ikke har påvist smitte. Vi gjør det for å sikre oss for sånn at færrest mulig blir smittet og følger helsemyndighetenes råd. Og selv om enkeltstatsråder nå og i tiden fremover er i isolasjon og karantene, så har vi gode rutiner og tekniske løsninger som gjør at jobben med å styre departementene sine, det fortsetter de med å gjøre, så lenge de er i stand til det helsemessig. Og sånn som jeg hører nå, så er det ikke egentlig så mye symptomer. Det betyr at for eksempel Torbjørn Røe Isaksen nok vil kunne styre godt også i de kommende dagene. Så det er sikkert at alle samfunnsområder påvirkes av denne krisen, og mange har i løpet av dette opplevd at de må ta stilling til helt nye spørsmål. Det er allerede fastsatt en rekke tiltak for å avhjelpe de negative konsekvensene. Samtidig ser vi behov for å kunne vedta ytterligere tiltak som krever hjemmel i lov. Stortinget jobber raskt og samvittighetsfullt i denne situasjonen, men det vil likevel alltid kreve noe tid og formaliteter å få fastsatt en lov eller unntak fra en lov. Og i dette er en ekstraordinær situasjon der vi har behov for å handle raskt. Regjeringen vil derfor i ettermiddag sende en proposisjon til Stortinget som vil gi regjeringen myndighet til raskt å kunne fastsette forskrifter, også forskrifter som fravirker fra gjeldende lov, bortsett fra selvfølgelig grunnloven og menneskerettighetene. Alle forskrifter som blir fastsatt på denne måten skal varsles til Stortinget, og Stortinget kan treffe vedtak som helt eller delvis opphever forskriften. Ved at regjeringen nå kan vedta saker løpende, får vi tatt viktige og helt nødvendige beslutninger enda raskere, og vi får ting til å fungere bedre. Virkeområdet for fullmaktsloven er bredt. Det gjelder også problemstillinger utover de rent samfunnskritiske områdene. Dette mener regjeringen er helt nødvendig, rett og slett for å få ting til å fungere, og for ikke at vårt samfunn fungerer i strid med det som er lov og regler, for det er ikke mulig å følge dagens lov og regler. Bakgrunnen for dette er altså at den krisen vi er inne i har vist at det er mange områder at vi ikke har et rettslig grunnlag som vi trenger for å fastsette nødvendige regler raskt og effektivt nok. Det dukker opp nye behov på mange områder, der enkeltpersoner og næringsliv kan få problemer dersom vi ikke endrer reglene raskt nok. Nav er et eksempel. Her kan fristene for at den enkelte kan få ytelsene fort gå ut. Vi må sikre at de likevel får de ytelsene de har krav på. Nav kan få problemer med å behandle sakene. Da må vi ha det nødvendige grunnlaget for å kunne flytte arbeidstakere til Nav for en begrenset periode, for eksempel. Og for å imøtekomme behovet for rask innkvartering kan det være nødvendig å gjøre unntak fra en del av saksbehandlingsreglene i for eksempel plan- og bygningsloven. Og vi må altså ha domstoler som faktisk fungerer, også i en krisesituasjon. Derfor er det behov for nye regler som blant annet dreier seg om skriftlig saksbehandling i visse saker og bruk av fjernmøteteknologi i domstolene. Det er altså slik at hver dag treffer vi på nye utfordringer hvor regelverket ikke tilpasser situasjonen. Det er derfor vi føler vi trenger denne fullmakten. Det er en lov som vil sette regjeringen bedre i stand til å møte alle de utfordringene som kommer, og som vi ser vil dukke opp.
Og det er derfor jeg også på søndag varslet partiene på Stortinget at regjeringen ville fremme denne loven. Og vi har jobbet intenst sammen med partiene på Stortinget i de dagene som har gått etter dette. Justisministeren har en god dialog med partiene og med partene i arbeidslivet og forsøkt å besvare ulike spørsmål underveis. Og jeg har lyst til å takke partiene på Stortinget for god og velvillig dialog rundt disse spørsmålene. Vi håper på bred støtte når vi legger frem forslaget, og vi lover å bruke dette lovverket med klokskap. Det er for å gjøre ting, for å få ting til å fungere. Det er ikke for å tilta oss nye områder, eller nye maktområder i vårt samfunn. Jeg gir ordet nå til justisministeren som har jobbet i praksis med dette, men også med å håndtere veldig mange av de andre spørsmålene. Vær så god, Monica. Takk for det. Det er mange av oss som nå har hjemmekontor eller er i hjemmekarantene. Og det kan være utrolig kjedelig. Men det er også viktig å holde ut. Vi skal tilbake til normalen. I morgen så er jeg på kontoret, og i morgen ettermiddag klokken 4 så kommer jeg til å stå i hvert fall 2 meter fra Bent når vi holder denne pressekonferansen. Det er jo sånn at det kommer nye tiltak hver eneste dag. I går trådte de nye innreisereglene fra Sverige og Finland i kraft, og i dag har kulturminister Abid Raja offentliggjort en egen økonomisk pakke til kultur og idrett. Det er mange artister, kunstnere og idrettslag som har vært usikre på hva som skjer når arrangementer blir avlyst. Og samtidig så har vi jo sett en bransje som virkelig har kreativitet. Fra Facebook-grupper om brakkesyken 2020, hvor det arrangeres konserter på Instagram og på streaming, til grupper som reiser fra bakgård til bakgård i borettslag for å opptre. Det er veldig imponerende. Samtidig så er det jo sånn at det oppstår usikkerhet knyttet til hva de skal gjøre når de opplever tapte inntekter fra billettsalg eller fra deltakeravgift. Den pakken som i dag er presentert handler om å kompensere for nettopp dette. I første omgang fra 5. mars og ut april måned. Og til de som trenger mer informasjon, så er det slik at aktører på kulturfeltet kan henvende seg til Kulturrådet, og de som driver med idrett og frivillighet kan kontakte Lotteri- og stiftelsestilsynet. Som statsministeren redegjorde for, så har vi de siste dagene jobbet med å få på plass en ny lov. Og vi har hatt veldig godt samarbeid og god kontakt med partiene i Stortinget. Dette handler altså om hvordan vi raskest mulig skal kunne gi regler som ivaretar både folk, næringsliv og samfunnet vårt for øvrig i den helt spesielle situasjonen vi er i. Da trenger vi et lovverk som raskt gjør at vi kan agere, og som skal brukes for å holde hjulene i gang. Det skal brukes når det er nødvendig, og det skal selvsagt være forsvarlig. Det vil rett og slett oppstå en del situasjoner hvor lovverket slik det er utformet i dag ikke passer på denne krisen som vi nå er i. Og da må vi gjøre endringer på det. Statsministeren var inne på noen eksempler. Noen andre kan være generalforsamlinger hvor det er besluttet at de skal gjennomføres med fysiske møter og med skriftlige signaturer. Det er ikke å anbefale i en situasjon hvor vi skal holde avstand. Vi har også mange regler med prosesser, med tidsfrister, som vi ikke kommer til å greie å holde nå. Og derfor så foreslår vi denne midlertidige loven, som gjør det lettere å vedta regler raskt. Og det handler jo om, som statsministeren var inne på, at folk ikke skal miste for eksempel ytelser som de skulle hatt, som gjør at vi ikke først må lage et lovforslag, deretter sende det på høring, og deretter få det vedtatt i Stortinget. Det skjer altså ingen endringer nå. Dette er en lov som skal gi oss mulighet til raskt å vedta regler på et senere tidspunkt når vi ser at det er behov for det. Vi ber altså om fullmakter, og de skal selvsagt ikke utnyttes. De skal
benyttes med klokskap. Og derfor så har både partiene på Stortinget og regjeringen vært veldig opptatt av å ramme denne loven kraftig inn. For det første så er den midlertidig. Det betyr at den varer i 6 måneder. I tillegg så lager vi regler som gjør at enhver forskrift som regjeringen vedtatt kan bli avvist eller endret av Stortinget med bare 1/3 av stemmene. Så er det rett og slett sånn at vi ikke vet på hvilke områder denne loven kan komme til å bli brukt. Fordi vi ikke har full oversikt over hvilke tiltak som kan være aktuelle. Det blir vi nødt til å vurdere fra sak til sak. Denne loven blir fremmet for Stortinget og forhåpentligvis også blir satt opp til behandling på Stortinget allerede i morgen, slik at vi kan gjøre det vi kan for å ivareta folk i den situasjonen vi er. Vi får meldinger om at mange nordmenn opplever at det er blitt vanskeligere å komme seg hjem. Det er sånn at grenser og luftrom stenges, og mange land innfører veldig strenge restriksjoner på kort varsel, så, slik som også Norge har gjort. I går redegjorde utenriksminister Ine Eriksen Søreide for at regjeringen jobber tett med SAS, Norwegian og Widerøe for å hjelpe nordmenn med å komme seg hjem. Og jeg har lyst til å takke flyselskapene for et veldig godt samarbeid. Det er slik at regjeringen vil dekke ekstrautgifter som flyselskapene får når de opprettholder enkelte avganger som de ellers ville innstilt. Eller når de gjennomfører flygninger som er helt nødvendig og ekstraordinære for å få nordmenn hjem. Dette gjør vi frem til 31. mars. Men la meg også være like tydelig på at alle disse restriksjonene som nå er innført, og hvor luftrom og flyplasser stenges, gjør at det kan være krevende å få landingstillatelser. Og det gjør at det er ikke sikkert at nordmenn kommer seg hjem så langt som ut mars. Vi snakker nå med flyselskapene om hvilke strekninger som er aktuelle, men det vil i hovedsak gjelde der selskapene normalt flyr, og hvor det oppholder seg mange nordmenn. De neste dagene vil det gjennomføres flyninger fra Spania og Marokko, og det jobbes også med å få på plass fly fra andre destinasjoner. Det kommer dessverre ikke til å være mulig å hjelpe alle norske borgere på reise. Men vi ønsker fra regjeringens side å bidra til at flest mulig gis et tilbud i områder hvor det spesielt befinner seg mange nordmenn. Informasjon om hvilke avganger som settes opp finnes på flyselskapenes nettsider, og de som ønsker å reise må bestille og betale billetter på vanlig måte gjennom flyselskapene. Så får vi dessverre, vil jeg si, henvendelser fra ordførere rundt omkring i landet som forteller at det fortsatt er veldig mange hytteturister på besøk. Og da må jeg være veldig, veldig tydelig. Våre hyttekommuner har ikke forutsetning eller kapasitet for å kunne håndtere hundrevis, ja kanskje tusenvis av hyttebeboere i helsetjenestene sine. Så de som er på hytta, vær så snill og reis hjem. Hvis du planlegger å reise på hytta de nærmeste dagene, ikke gjør det. Det er slik at digitaliserings- og distriktsministeren nå har bedt fylkesmennene våre gjøre en kartlegging for å vurdere hvor utbredt dette er. Vi ønsker ikke å innføre et forbud, men blir det nødvendig, så kommer vi til å måtte gjøre det, og det vil vi få et råd av fylkesmennene på. Vi har også innført, som de fleste vet, nye regler for bortvisning av utlendinger uten oppholdstillatelse. Og det meldes om at det i all hovedsak fungerer greit. Så ser vi at det er noen unntak, både når det gjelder samfunnskritisk personell, og når det gjelder personer og grupper som åpenbart burde fått unntak fra bortvisningen. Det jobber vi nå med. Vi er opptatt av å ha regler som fungerer for å oppnå det vi må. Som alltid så er det veldig mye informasjon å forholde seg til. Det gjelder også i dag. Vi har presentert nyheter knyttet til både beredskapslovgivning og at vi vurderer hytteforbud.
Og den informasjonen finner man på koronasidene på regjeringen.no. Vi har også fått noen meldinger fra folk som bekymret for om butikkene nå kan risikere å bli stengt. Det planlegger vi ikke nå. Det fortsatt ingen grunn til å hamstre. Vi gjennomfører tiltak som nødvendig, men ikke mer enn det som nødvendig. Så det veldig viktig å huske at alle gjør så godt de bare kan. Det kan være at man opplever køer på apotek, på butikker, og at man opplever kø på NAV sine hjemmesider. Da det altså veldig viktig å huske at folk jobber døgnet rundt i hele landet for å hjelpe oss. Og alle gjør en kjempejobb. Og selv om Bent snakker mye om helsepersonell, så har jeg lyst til å slutte med å si at jeg så imponert over innsatsviljen, utholdenheten og tålmodigheten til alle som jobber i helsevesenet vårt. Det skal vi være veldig glad for. Da setter jeg over til Bent. Jeg vil bare starte med å si at jeg forstår at det uro hos mange, men i dag har jeg lyst å berolige dere litt. For jeg vil fortelle at det norske fellesskapet samles nå krefter på mange ulike måter og på mange ulike områder akkurat nå. Jeg vil ta noen viktige eksempler på dette. Det aller viktigste vi gjør for å stoppe smitte og redde liv å følge rådene om håndvask, hosting og holde avstand til folk. I går kom det en undersøkelse som viser at hele den norske befolkningen har fått med seg akkurat dette. 100% av de spurte sier nå at de vet hva en bør gjøre for å hindre smitte. Det en veldig god nyhet, og noe av det aller viktigste i det vi står oppe i nå. Og vi kjenner alle og føler, og vi følger alle disse rådene, så kommer vi til å lykkes med å stoppe smitte, og vi kommer sammen til å redde liv. Presset på helsetjenesten stor, og den kommer til å bli større. Leger, sykepleiere, helsefagarbeidere, renholdere og andre gjør en fantastisk innsats. De jobber nå på spreng for å hjelpe pasienter i dag, men ikke minst så jobber de nå på spreng for å planlegge det som kommer i morgen og dagene etter. Og de kommer til å trenge hjelp, men også her det gode nyheter. Sykehus og kommuner har etterlyst ekstra arbeidskraft og opplever en enorm overveldende respons. Hundrevis av studenter, lærlinger, pensjonister med helsebakgrunn og folk som jobber i andre yrker har meldt seg til tjeneste. I dag har det ideelle sykehuset Martina Hansens hospital lånt ut 200 høyt kvalifisert helsepersonell til det offentlige og bidrar både med utstyr og arealer dersom det skal være nødvendig. Mange sykehus og kommuner har meldt om at de mangler smittevernsutstyr. Alle skal vite at regjeringen og jeg gjør alt det vi kan for å skaffe dere det. Og det sånn at det til slutt min jobb å sørge for at de som går på jobb i helsetjenesten skal gjøre det på en trygg måte. Her det også gode nyheter. En norsk bedrift starter nå opp med å produsere smittevernfrakker. En annen i gang med å produsere desinfikasjonsvesker. Og i dag, på grunn av den at vi har organisert dette nå som et nasjonalt prosjekt, der det en sykehusinnkjøp som organiserer dette, så har vi i dag kunnet sørge for ekstra forsyninger av smittevernutstyr til Oslo kommune, som hadde store mangler. Det også heldigvis sånn at Svensk Toll har nå sendt melding til alle sine tollstasjoner om å slippe gjennom medisinsk utstyr til Norge. Og det gjelder i første gang ut 19. mars. Og det betyr at lastebilene med utstyr får nå komme over grensen. Og som følge av avtalen mellom grensetollsamarbeidet håndhever nå norske tollmyndigheter på de enkelte tollstedene regelverket for eksport ut av Sverige og tillegg til import til Norge.
EU-kommisjonen vedtok 14. mars en forordning som innfører en godkjenningsordning dersom smittevernutstyr skal eksporteres utenfor EU. Dette medfører at for å eksportere smittevernutstyr til Norge, må det foreligge en godkjenning for eksporten fra myndighetene i det relevante EU-landet. Vi jobber hardt nå for at EØS-landene også skal omfattes av dette regelverket. Vi arbeider altså langs alle kanaler for å få inn smittevernutstyr fra andre land. Dette er høyt politisk prioritert, og det samarbeides på tvers mellom departementene og etatene for å presse på sånn at vi får livsnødvendig utstyr inn til den norske helsetjenesten, sånn at vi kan beskytte våre ansatte på en god måte og videre. Utenriksdepartementet er i kontakt med andre lands myndigheter for at dette skal skje. Og her er det viktig at landene nå jobber sammen og sørger for at helsetjenesten kan jobbe fullt med å ivareta liv og helse for sin befolkning. Vi trenger også mer kunnskap om viruset vi nå kjemper imot. Nå starter et helt nytt prosjekt som vil gi oss nettopp dette. Folkehelseinstituttet og Norsk Helsenett lager nå et system for selvrapportering av luftveissymptomer fra innbyggerne. I løpet av uka vil innbyggere i hele landet kunne registrere symptomene hos seg selv og barna sine på nettstedet helsenorge.no. Dataene, som vil være anonyme, vil bli gjort løpende tilgjengelig for bruk av aktører i helsesektoren og for innbyggerne på Folkehelseinstituttet sine nettsider. Det er også en viktig og god nyhet. Det vil gi oss bedre oversikt og større muligheter til å bekjempe smitten. Og så har jeg et viktig budskap til de som er syke fra før, og som frykter at de ikke skal få den helsehjelpen de trenger. Jeg beklager dypt at vi er nødt til nå å utsette planlagte operasjoner som mange har ventet på. Hver dag tar nå de som jobber i helsetjenesten vanskelige beslutninger i behandlingen av pasienter. Vi har klare kriterier for dette. Disse kriteriene gjelder fortsatt. Alle pasientene har rett på en individuell vurdering, uansett diagnose, uansett alder og uansett helsetilstand. Og alle pasienter har rett til omsorgsfull hjelp. Det gjelder. Det er ingen nyhet, men det er et viktig budskap om at verdigrunnlaget i helsetjenesten vår, den står fast og i tiden som kommer. Så mitt budskap til de som er bekymret er dette. Ja, vi er sammen nå i en tøff tid. Det kommer sannsynligvis til å bli tøffere, men vi må samle nå det norske fellesskapet kreftene nettopp for at vi skal komme igjennom denne tøffe tiden. Og jeg vil igjen si tusen takk for alle de tusener som nå bidrar til å dekke det. Tusen takk. Vi skal høre litt tall fra Folkehelseinstituttet. Ja. Takk. Totaltallet smittede som er rapportert til Folkehelseinstituttet er nå 1423, og det er 116 siste døgn. Totalt så er det nå 549 smittet i Norge, og av disse så har 216 ikke kjent smittevei som vi kan koble ut av landet og til epidemiområder utenfor landet vårt. Og dette tallet er jo det vi følger nøye med på, og her ser vi at det er en gradvis stigning, men foreløpig ikke dramatisk stigning. Kjønnsfordelingen er fortsatt 60-40, hvor majoriteten er menn og snittalderen 46 år. Siden totalbildet preges av reisende fortsatt, så reflekterer jo dette litt hvem som har reist til Nord-Italia og Østerrike, hvor det var mange som ble smittet. Så har vi 68 som er rapportert innlagt på sykehus, hvorav 18 på intensiv. Og vi har informasjon om 6 dødsfall totalt. Så vil jeg si litt om testing, som det har vært mye fokus på. Og der er det sånn at vi totalt nå har testet 28.522 stykker i Norge. Og det er et veldig høyt tall i forhold til folketallet. Norge ligger fjerde høyest når det gjelder testaktivitet i verden, etter de Forente arabiske emirater, Island og Sør-Korea. Så har vi gode overvåkningssystemer, hvor testaktiviteten jo inngår i noen av disse systemene, og vi bygger stadig bedre overvåkningssystemer, og dette vil gi oss bedre forutsetning for å si
noe om smittesituasjonen totalt og følge dette fremover og også følge effekten av de tiltakene som iverksatt. Da går vi over til spørsmål i plenum. Som dere så på teknikken så hadde vi litt problemer med å ha justisministeren inne, sånn at hun svarer ikke på spørsmål i plenum her nå, men spørsmål til henne kan rettes til kommunikasjonsavdelingen i Justisdepartementet, og så vil hun være tilgjengelig for telefonintervjuer i bakkant. Da første her NTB som kan gjøre seg klar, og deretter det TV2. Bruke den mikrofonen som står der borte. Jeg har to spørsmål til statsminister Erna Solberg. Det mange som så på debatten i går på NRK. Det var en del dystre spådommer fra forsker Gunnhild Nyborg, og hun mener at regjeringen ikke har kontroll på situasjonen. Har du noe beroligende å si til en sånn type kritikk? Jeg mener at påstander knyttet til hvordan virus og helsemessige utfordringene kommer til å utvikle seg må svares av andre helseeksperter. Det ikke vi politikere som skal være svar. Personene knyttet til helseopplysning og annet. Jeg registrerer at det høyst omdiskutert. Det vi har sagt er at det usikkerhet rundt de tiltakene vi gjør, og hvilke tiltak som virker best mulig. Men vi har fulgt de helserådene som gitt, og i den grad vi har gjort det, så har vi vært litt raskere enn det kanskje helserådene har vært, blant annet den 12. mars, hvor vi ikke alltid har full oversikt over konsekvensene av de tingene vi har gjort, men vi har gjort det i et førevarhensyn knyttet til hvordan utviklingen kan være videre. Så tenker jeg at akkurat den debatten i går, den må egentlig de helsefaglige myndighetene svare for, og ikke oss som er politikere. Vi lytter til rådene, og så forsøker vi å gjøre de beste bedømningene på helhetsutfordringene for samfunnet. Mm. Også det siste døgnet så har jo dødstallene doblet seg fra 3 til 6. Haster det ikke å innføre enda strengere tiltak, for eksempel portforbud eller lignende, sånn som andre land har gjort? Vi kommer til å se flere og høyere dødstall fremover. Særlig i den gruppen som vi nå har sett dødstall i dag, som personer med svak helse som allerede er innlagt i en omsorgsinstitusjon. Det også de som har størst utfordringer når vi har en normal influensaepidemi og andre ting. Og portforbud for alle andre vil i utgangspunktet ikke hjelpe de. Portforbud, fordi at i dag så har jo stort sett alle kommuner stengt tilgangen annet enn helt strengt nødvendig til den typen institusjoner. Så jeg tenker at akkurat det tror jeg ikke et portforbud kommer til å svare på det vi har sett i dag. Og så er det jo slik at vi må se totalkonsekvensene av det vi gjør, og sørge for at det norske samfunnet kan fungere som best mulig, med å ta vare på det å bremse helst stanse opp smittebrenningen. Da det TV2, og så kan NRK gjøre seg klare. Hvilke tiltak i henhold til denne nye krisefullmaktsloven som dere nå vedtar, ser statsministeren er nærmest til å komme? Og er det en svakhet at man ikke hadde slike fullmakter på plass for en slik situasjon allerede? Forhistorien til disse forslagene er jo blant annet at vi fremmet noen forslag av denne typen til Stortinget i forbindelse med oljeprisfallet og flyktningekrisen. Den gangen ble de forslagene avvist. Det ble satt ned en offentlig utredning som har gjort dette arbeidet. Så i så måte så har regjeringen vært oppmerksom på dette, og vi har jobbet med det spørsmålet. Det har også vært på høring, og vi jobber da, og det er jo derfor vi kunne gripe tak i dette, og så raskt få det på plass nå. Så det er jo et arbeid som vi har hatt under, altså en sak vi har hatt under arbeid, men som har vært også høyst omdiskutert. Derfor var det viktig for meg å snakke med Stortinget og høre om det var mulig i det hele tatt på søndag. Det opplevde jeg som en positiv tilbakemelding, men et ønske om å kunne diskutere enkeltelementer og hvordan utformingen skulle være. Det har justisministeren jobbet aktivt med partiene på Stortinget med i disse dager, slik at vi legger frem et forslag som er noe justert utenfor det første utkastet vi hadde, for å imøtekomme noen av de områdene som ble påpekt på det tidspunktet. Så er det sånn at, ja, vi ser jo at dette er utfordrende, at vi ikke har hjemler til å gjøre ulike unntak. For eksempel at vi ikke har det hjemler til å gjøre endringer i syke,
perioder, en del andre ting som vi da fikk i den stortingsbehandlingen, eller vi får gjennom den stortingsbehandlingen som foregår denne uken. Og det er jo i det arbeidet vi ser at det er veldig mange små og store ting som vi ikke har unntaksregler fra, og som derfor innebærer at i en gitt situasjon nå, så vil det være en betydelig utfordring for små og store bedrifter, for små og store organisasjoner, men også for eksempel domstolene. Det er viktig å understreke at Norge har jo hatt en smittevernlovgivning og en helseberedskapslovgivning som har vært forberedt på denne situasjonen. Derfor kunne Norge, i motsetning til veldig mange land rundt oss, den 12. så kunne helsedirektoratet vedta de mest inngripende tiltakene i Norge i fredstid uten at vi trengte å gjøre endringer i lovverket. Vi kunne iverksette alle de nødvendige smitteverntiltakene. For det har vi både godt lovverk for, godt planverk for og godt beslutningssystem for. Men når det blir så omfattende som det blir nå, så vil konsekvensene på andre samfunnssektorer bli så store. Og det er det jo egentlig denne fullmaktsloven tar høyde for. Jeg har et spørsmål til helseministeren også, for folk ringer til oss og er veldig bekymret for de som får pleie i hjemmet. Det er ikke noe krav om at de som kommer inn flere ganger om dagen kanskje, skal gå med for eksempel munnbind. Når kommer det slike krav? Og så lurer jeg litt på hva statsministeren tenker på å stenge alle hytter i hele Norge gjennom påskehøytiden. Når det gjelder det første spørsmålet, så er det også veldig gode råd og retningslinjer for hvordan kommunen skal gi gode pleie- og omsorgstjenester for de som bor hjemme. Og der er det også sånn at det handler jo blant annet om at de som er på jobb i den sektoren heller ikke skal gå på jobb hvis de har symptomer. Og de tar også ekstra godt hensyn i en sånn situasjon. Så det er det, og der baserer vi rett og slett dette er råd som helsedirektoratet lager og som kommunene oppfatter følger veldig nøye opp. Og så er det jo sånn at for hver enkelt av oss er det jo også viktig å tenke på dette som går på at en nå ikke gjerne besøker de som er i risikosonen, men tar hensyn til at en reduserer kontakten til et minimum, sånn at en nettopp unngår risiko for smitte. Når det gjelder spørsmålet om stenging i påsken, så er det jo heldigvis litt tid frem til påsken, sånn at vi vil vurdere selvfølgelig dette fremover. Det vil selvfølgelig oppleves som veldig inngripende, men denne sykdommen er inngripende for vårt samfunn. Og det vi nå må gjøre er å sørge for at vårt helsevesen, våre kommuner som er i førstelinjen, har evne til å håndtere når problemene oppstår. Og da er det sånn i Norge at de kommunene som har mange hytter har ikke en helseberedskap som tilsvarer alle hyttebeboerne som er der i påsken. Og det er jo litt av grunnlaget for at vi også har fått en fullmakt nå som gjør det mulig å sette i gang et forbud. Og min innstendige bønn er at du lar være å reise på hytten. Hvis vi ikke nå ser at dette har endret seg i løpet av de dagene vi har sagt dette, så vil vi bli nødt til å stenge adgangen for alle. Det kan være mange som har en litt god grunn for eksempel å være på hytten fordi at de har helsepersonell hjemme, som i og for seg kan tenke seg at det er en sånn isoleringsmekanisme i det. Men det kan vi ikke ta hensyn til hvis det er sånn at det betyr at alle andre som har det fint på hytten har lyst til å gå på ski, kommer til å reise dit. Og det er altså sånn at vi er i en tid nå hvor vi må tenke på helheten. Vi må tenke på solidariteten med de som er svake. Vi må tenke på at helsevesenet vårt skal fungere. Og dessverre får vi litt for mange rapporter fra ordførere nå som sier at det er fortsatt mange som insisterer på at de skal få lov å være på hytten, at de har gjort et bedre bedømning enn det helsemyndighetene i Norge har gjort av, at dette ikke vil være tilrådelig. Da er det NRK. Dere jobber altså med å skaffe mer smittevernutstyr. Vi får rapporter fra pasienter, for eksempel på kreftavdelingen på Ullevål, som påpeker at det ikke brukes smittevernutstyr for helsepersonellet, som da for eksempel setter cellegift til de pasientene som har det svakeste immunforsvaret. Hvor lenge skal det fortsette, og når eventuelt kan det komme nye forsyninger, som vet også andre avdelinger da trenger? Ja, da er det, som jeg sa, forsyninger på vei som følge av at vi har løst utfordringen nå på grensen av Sverige. Og så jobber dette nå det som vi jobber nå aller mest med å løse og har jobbet med over lang tid. Så er det sånn at det gjørs også nå
gode, strenge vurderinger i helsetjenesten på når en bruker nå smittevernutstyr, nettopp for å sikre seg at en ikke nå bruker opp smittevernutstyr som en har for å få dette til å drøye lengre. Og disse vurderingene gjøres av helsepersonell, som er de som kan smittevern. Og det er det som også skjer i helsetjenesten nå, nettopp for å sikre oss at vi kan beskytte helsepersonell og pasienter i de tilfellene der det er nødvendig. Og derfor er det sånn at vi ikke er tom for dette utstyret nå, men vi jobber med å fylle på lagrene. Men skal det skje at helsepersonell ikke bruker smittevernutstyr, for eksempel i en sånn situasjon med kreftpasienter? At sykehusene har lagt gode faglige vurderinger nå på når er det nødvendig og når er det ikke nødvendig. Jeg kan ikke kommentere en enkelt tilfelle som jeg ikke kjenner til, men da skjer nå en prioritering av bruk, men det er basert på faglige smittevernråd. Og det er det som også skjer i helsetjenesten, nettopp at den skal bruke nå dette utstyret, på en sånn måte at den har utstyr så lenge som, altså drøyer dette samtidig som vi da fyller på lagrene. Kort til statsministeren, hva skal til for at dere ikke vedtar et hytteforbud nå? At folk holder seg unna hyttene sine selv. At det blir et fåtal folk som er i fjellet. Det er noen som kan ha gode historier om hvorfor de akkurat er der. Men det er ikke fordi at det er hyggeligere å være på fjellet. Det er faktisk sånn at vi må ta hensyn til helsevesenets kapasitet og førstelinjen i kommunene. Og jeg tenker at vi har faglige myndigheter for at vi skal lytte til dem. Og det synes jeg også folk med fine hytter skal gjøre. Da er det Dagbladet. Steinar Sjøvatn, Dagbladet. Statsminister Erna Solberg, hvorfor har ikke offentligheten fått anledning til å diskutere denne loven som nå legges frem i ettermiddag, som er så dramatisk inngripen i livet til oss alle? NOU-en har jo vært ute og vært på høring og vært diskusjoner knyttet til den, så det prinsipielle spørsmålet har jo vært avklart og diskutert, og det kom synspunkter rundt dette. Men grunnen til at jeg ikke får tid til å høre dette, det er at vi har dårlig tid. Hvis vi skal bruke en vanlig høringsprosess, så trenger vi ikke loven. Fordi at dette er jo for å få ting gjort raskt. Hadde vi ventet og skulle lagt store høringsrunder og hele den biten og fordelt det, så kunne vi jo vært så langt ut i denne krisen at det var helt unødvendig. Var det riktig, slik jeg forstod i sted, at 31. mars er en slags deadline for nordmenn i utlandet å komme seg hjem? Nei, men det er til da vi nå har en avtale med å forsøke å få hentet ut fra de stedene hvor vi nå bidrar med at flyselskapene kan komme. Og så vil jo vi vurdere om det er mulig å gjøre det lengre, men det er ikke sånn at vi kan garantere det, for sånn som skjer rundt omkring nå, så stenger jo flere land ned flyplasser, de stenger ned aktivitet, og da blir det vanskeligere. Så foreløpig er det der vi er nå, og så kan vi altså ikke garantere at vi skal kunne hjelpe alle. Men vi har noen store konsentrasjoner noen steder, og de som har permanent opphold der, de som har flyttet ut av Norge, de bør bli der de er lokalt registrert, men de som er der midlertidig, de må jo da se om de får en mulighet til å komme tilbake. Og helt til slutt, angående denne nye loven igjen, etter hva vi forstår i Dagbladet, så ønsket du og regjeringen å forlenge den loven ut 2021, men fikk bare 6 måneder av Stortinget. Hva er din kommentar til det? Altså, vårt utgangspunkt var 12 måneder som forskrifter gitt av denne loven. Og så er det blitt en enighet om at vi skal gjøre det på 6 måneder. Det var også i og for seg forslaget i loven. Det vi, noen grunn til 12 måneder for de forskriftene, er jo at scenarioet for denne sykdommen er jo at vi kan ha dette i 12 måneder, men nå er vi blitt enige om at vi kan fornye det, og da blir det jo på en måte ikke så farlig, for hele veien her så er det jo kontrollpunkt i Stortinget, og det har vi vært opptatt av. Det er ikke sånn at vi nå kan vedta forskrifter, og Stortinget sitter sjakkmatt i 6 eller 12 måneder for å gjøre noe med det. De kan altså i løpet av ganske kort tid si at disse tingene er vi ikke enige i. Men samtidig må vi bare være klar over at vi må få dette landet til å fungere. Og mange av de der rettighetstingene vi har laget, og informasjonskravene og alt det som får et vedtak skal være gyldig, det kan bli upraktisk å gjennomføre, rett og slett med forbudet og ønske om at ikke folk skal samles så tett.
Vi har i denne pressekonferansen også åpnet for at folk kan sende inn spørsmål. Ikke folk, men ulike medier som ikke hadde anledning til å være til stede. Og AFP spør, i hvilken grad er Norge bekymret for Sveriges håndtering av epidemien? Hvordan er det forenlig å ha to naboland som har så ulik praksis? Det ene som ber opp folk å holde seg hjemme, og det andre som satser på flokkimmunitet. Ja, svaret på det at jeg opplever egentlig ikke at avstanden er så stor. Og nå har jo også Sverige valgt å stenge universiteten og høyskolen og de videregående skolene, så de har kommet etter oss der. Og så er det sånn at dette er ikke svar som det finnes fasit på. Og jeg har stor respekt for at andre land og andre fagmyndigheter kan vurdere dette annerledes. Den norske regjeringen, vi følger våre fagmyndigheters anbefalinger, som vi opplever bygger på den best internasjonale tilgjengelige kunnskapen. Og så har de svenske fagmyndighetene kommet til en nyanse i forhold til de samme vurderingene, og de følger sine fagmyndigheter sin vurdering. Og det tror jeg, så vil historien vise om det var noen forskjell i forhold til konsekvensen av dette, men det er jo veldig mange andre faktorer også, Som spiller inn, men det blir en interessant diskusjon etterpå. Da kan NRK gjøre seg klar. I dag ble det kjent at en trailer med medisinsk utstyr har ventet ved grensen i flere dager. Og nå er det jo også kjent at det er begynt å bli mangel på utstyr rundt om på både sykehjem og på sykehus. Hva tenker dere om denne situasjonen med denne forordningen som har hindret dette utstyret å komme til Norge? Ja, det er noe som jeg jobber med langs alle mulige kanaler for å få endret på, sånn at Norge blir inn som en del som et EØS-land. Og så er jeg veldig glad for at akkurat spørsmålet knyttet til grensen dessverre Sverige løste seg nå for noen timer siden, og at det utstyret nå kan komme til Norge. Men det er jo helt sannsynligvis alle forstår at er det noe jeg og utenriksministeren har jobbet med de siste døgnene, så er det disse spørsmålene her. Men ser dere alvorlig på den situasjonen som har vært? Ja, selvfølgelig, og derfor er det høyt prioritert. Og jeg sier det er min jobb å sørge for at de som går på jobb i helsetjenesten skal ha beskyttelsesutstyr i en sånn situasjon, og det bruker jeg all tid, all krefter på, og det gjør også regjeringen for å løse. Og dette er også tema som vi har vært i kontakt med EU-kommisjonen på, både på mitt nivå, men også på vår ambassade og fra utenriksdepartementet, for å få en forståelse for at vi er innenfor det samme økonomiske området, og vi er innenfor det samme hjelpe- og solidaritetsansvaret, så vi burde klare å løse dette. Men det er klart, det EU har gjort nå er å lage felles forhånd for alle. Mange land har gjort enkelt vedtak av dette på forhånd. Og dette viser bare hvor vanskelig dette er når vi ikke lager gode felles regler og spilleregler i verden. Vi trenger egentlig mer av dette samarbeidet tidlig enn at vi hver enkelt av oss lager den typen regelverk som stenger annet ute. Og så snakket dere om at vi nå skal produsere utstyr her i Norge. Er dette her en langvarig satsing? Ja, det er jo noe av det som jeg tror vi skal komme og bruke tid på når vi er over. Nå satser vi på å få i gang produksjonen, og så blir det en av de punktene som vi skal evaluere etter den hendelsen. Det er å se på hvilke type beredskap skal vi ha klar for den type spørsmål etter den hendelsen. Det er helt åpenbart at det blir et diskusjon etterpå. Og så er det jo sånn at Norge ikke har hatt lager på disse områdene, men vi ser at vi har kanskje behov for mer enn bare lagre, men også se på produksjonsmuligheter. Det var også noe regjeringen hadde begynt å jobbe med før dette skjedde, når det gjaldt legemidler. Og det ligger en helt klar rapport til meg på det fra helsedirektoratet, men som jeg selvfølgelig ikke nå har muligheten til å jobbe med. Men det er ikke sånn at dette ikke har vært tenkt på før. Men dette er sannsynligvis noe av det som er nødt til et av de punktene som er nødt til å lære mer av. Og dette er ikke bare i Norge, dette er et problem som vi ser alle landene nå i verden sliter med. Men da er det siste spørsmålet til NRK. Men dere kan ikke love at de som nå begynner å produsere dette medisinske utstyret her i Norge får fortsette med det, og at dere som myndighet da satser på norsk produksjon? Ja, vi har gitt veldig god trygghet for at de som har mulighet til å produsere dette utstyret i Norge, både skal få all hjelp, all økonomisk støtte for å gjøre det. Og så er jo det noe av det som vi må ta tak i når vi er ferdige med dette. Men nå konsentrerer vi oss om å få produksjonen opp og sørge for at de som har løsninger som er gode nok til å trygge våre helsepersonell, for det er også viktig. Det må testes, det må være sikkert.
at de både får all både økonomisk støtte og alt annet støtte for at dette skal gå raskt som mulig. Derfor er jeg veldig glad for å si at både når det gjelder desinfeksjonsvæske og smittefrakker, så er vi nå i gang. Og da er det VG. Helseministeren, angående dette selvrapporteringssystemet du nevnte tidligere, eller FHI for den saks skyld, når vil dette tre i kraft, og hvordan vil dette fungere i praksis? Kan dere fortelle litt om det? Ja, kanskje Line kan si litt mer. Ja, ja, det jobber vi intenst med, og vi håper å få det opp i løpet av uka. Og man logger seg inn med bank-ID, og så har man et spørreskjema hvor man rapporterer symptomer selv. Så det er jo, det vil gi oss informasjon om hvor mange som har luftveissykdom i Norge. Det vil ikke være testet, de som rapporterer inn selvfølgelig, så det er ikke super treffsikkert sånn sett, men det gir oss likevel et bilde på hvor mange man har som er syke i samfunnet, og hvordan utviklingen der foregår. Så dette er et godt verktøy sammen med andre typer overvåkningssystemer som vi har. Det kommer på helsenorge.no, så det er bare å følge med det. Er dette noe andre land har tatt i bruk siden vi begynner å gjøre dette nå, eller hvordan? Ja, dette har vært forsøkt andre steder også, men vi har jo ikke hatt det før i denne formen, så dette er en ny ting vi gjør. Siste spørsmål. Vi vet jo at dette viruset kan overleve over perioder på ulike overflater rundt omkring i bybildet, på T-banen, trikker, busser og så videre. Flere land driver jo og vasker og desinfiserer veldig nøye offentlig rom. I hvilken grad gjør vi det i Norge, og hva er liksom kapasiteten når det kommer til dette? Ja, vi har jo henstilt i våre råd om at man har skjerpet fokus på renhold, og så er ikke dette viruset spesielt vanskelig å ha med å gjøre heldigvis når det gjelder renhold og desinfeksjon. Men vi har henstilt til økt fokus på områder hvor er kontaktpunkt, da, hvor mange tar for de som driver med renhold. Så det var jo et av de tydelige anbefalingene som vi kom med ganske tidlig i forrige uke, nemlig at alle berøringssteder, for eksempel på kollektivtransport eller andre offentlige steder, der mange ferdes, at en skal ha ekstra renhold der. Og en ser jo nå blant annet i butikken at de har tatt dette veldig på alvor, og folk betaler nå stort sett med kort, og de butikkansatte og renholdsarbeiderne gjør en utrolig flott jobb nå for å beskytte oss alle sammen, og det er veldig kjekt å se. Takk. Da sier jeg tusen takk, og da er denne pressekonferansen over.